Men nå, i kveld, er han her. Du er her. Vi er her. Amen. Jeg skal ikke holde på så lenge. Vi skal dele en tekst. Du vet, det er mange måter å preke på. Man kan preke over et emne, eller over et tema, eller over et tekst. Eller man kan jo undervise litt mer solid over et emne. Men på et sånt møte som det her, så passer det veldig godt å dele en tekst fra Bibelen. Og det er alltid Bibelen som er utgangspunktet for det vi tror på, og det vi forkynner. Og det er godt å ha en tekst med mange skrifter, for da ser vi også sammenhengen. Vi slår opp i 2. kongebok. 2. kongebok, kapittel 2. Og så skal vi lese de første 15 versene. Det er mange vers. Men det skal ikke bli så mange skrifter der. Vi skal holde oss egentlig i den teksten her. 2. kongebok 2, fra vers 1. Den gang Herren ville ta Elias opp til himmelen i en storm, gikk Elias og Elisa fra Gilgal. Og Elias sa til Elisa, bli her, for Herren har sendt meg til Betel. Men Elisa sa, så sant Herren lever, og så sant du selv lever, jeg forlater deg ikke. Så gikk de ned til Betel. Da gikk profetenes disipler som var i Betel, ut til Elisa og sa til ham, vet du at i dag vil Herren ta din Herre bort fra deg, over hodet på deg? Han svarte, ja, jeg vet det, ty bare stille. Så sa Elias til ham, Elisa, bli her, for Herren har sendt meg til Jericho. Da gikk profetenes disipler som var i Jericho, fram til Elisa og sa til ham, vet du at i dag vil Herren ta din Herre bort fra deg, over hodet på deg? Han svarte, ja, jeg vet det, ty bare stille. Så sa Elias til ham, bli her, for Herren har sendt meg til Jordan. Legg merke til, det er det tredje stedet nå. Og legg merke til at på alle 3 stedene var det en flokk som ble kalt for profetenes disipler. Midt i vers 6. Men han sa, så sant Herren lever, og så sant du selv lever, jeg forlater deg ikke. Så gikk de begge av sted. Og 50 av profetenes disipler gikk av sted og ble stående rett imot dem, langt borte. Men selv stod de begge ved Jordan. Da tok Elias kappen sin og rullet den sammen og slo på vannet. Det skilte seg til begge sider, og de gikk begge over på det tørre. Da de nå var gått over, sa Elias til Elisa, si hva du ønsker jeg skal gjøre for deg, før jeg blir tatt bort fra deg. Elisa sa, la meg få en dobbel del av din ånd. Han svarte, det er en stor ting du ber om. Hvis du ser meg når jeg blir tatt bort fra deg, skal du få det du ber om, ellers får du det ikke. Mens de så gikk og talte sammen, kom det brått en ildvogn og ildhester og skilte dem fra hverandre. Og Elias for i stormen opp til himmelen. Kan du tenke deg? Dette måtte ha vært litt av et syn. Vi fortsetter noen vers til. Da Elisa så det, ropte han, min far, Israels vogner og ryttere. Og han så ham ikke mer. Da tok han fatt i sine klær og rev dem i 2 stykker. Så tok han opp Elias' kappe som var falt av ham, og han vendte tilbake og sto ved Jordans bredd. Og han tok Elias' kappe som var falt av ham, og slo på vannet og sa, hvor er Herren, Elias' Gud? Slik slo også Elisa på vannet, så det skilte seg til begge sider, og han gikk over. Profetenes disipler i Jericho, som sto rett imot ham og så ham, de sa, Elias' ånd hviler over Elisa. Og de kom imot ham og bøyde seg til jorden for ham. Amen. En sterk historie. En fantastisk beretning. En veldig overnaturlig beretning. Full av mirakler, full av kraft. Det er liksom ikke et syn du ser på en vanlig hverdag. Noe sånt som det her. Men like fullt så er det sant. Det skjedde.
Gud gjorde det, og Gud hadde en helt spesiell hensikt med dette. Det jeg skal dele litt om nå, det er et budskap som jeg har kalt for 3 typer kristne. Vi kan også si 3 typer troende, for på den tiden her så kaltes det ikke ennå for kristne. Men vi trekker paralleller. Vi finner 3 ulike grupper av troende her. Vi finner Elias, den gamle profeten. Og rundt ham så finner vi profetflokker, eller profetdisipler. Det er den andre gruppen. Og i den andre gruppen så finner vi en bemerkelsesverdig person. En ung profet ved navn Elisha. Altså 3 typer troende, eller 3 typer kristne, om du vil. Og vi skal se litt på disse. For disse 3 gruppene er et godt bilde på ulike typer av kristne, eller ulike typer av troende som du finner i enhver menighet. Du finner ikke personer, for det er jo døde for lenge siden. Men du finner holdningene, personlighetene. Jeg holdt på å si nær sagt hver eneste forsamling. Så vi har noe å lære av dette her, disse 3. De har noe å si oss. Vi finner kristne som har levd et langt liv med Herren, og så finner vi de som skal være med å bringe vekkelse i denne generasjonen eller i kommende generasjon. Mennesker som har mye erfaring, som har levd et langt liv, slik som Elias, og vi finner unge som skal ta stafettpinnen og løpe videre. De som har levd i vekkelse, og de som ber om vekkelse, og som skal være med å bringe den vekkelsen som kommer like før Jesus kommer igjen. Vi tror nemlig at han kommer en dag. Jeg må bare si det. Det er en liten avsporing, men jeg må bare si det at jeg tror personlig på det skriftet, når Jesus sier at når dere ser fikentre blomster, og ser at det kommer sedje grener, at denne slekt skal ingenlunde få gå før enden kommer. Jeg tar det så bokstavlig. Det er 63 år siden. Og en generasjon, en slekt. I hebraisk regnemåte er det 70 år. Nå sier ikke jeg at det kommer til å ta 70 år fra 1948 til Jesus kommer. Men jeg tror at ikke en. At vi vil ikke se at en av de, at det ikke finnes en igjen av de som levde den gang, og Jesus ikke har kommet dem. Kan det være jeg tar feil? Jeg sier ikke så bombastisk, men det er min personlige tro. Det var en avsporing. Men vi skal se på dette her med disse 3 personlighetene, Elias, Elisha og profetdisiplene. Vi begynner med å se litt på Elias. Han var jo den erfarne fadertypen. Og så viktig disse her i menigheten. De som er fedre, mødre, de som har erfaring og tyngde, de som har levd lenge med Gud. Det er så viktig at disse ikke legger ned staven og tenker som så, ja, nå får de unge ta over. Nei, Gud trenger deg. Du som er oppe i årene, du som har opplevd mye, du som vet hva som gikk galt og hva som var godt i den forrige vekkelsen. Du som kan luke bort det som ikke passet så godt og som ikke var så greit. Du som kan være med å gi stabilitet. Du som kan være som en pilar i Guds menighet. Gud taler til deg og sier, trekk deg ikke tilbake. Gud trenger deg. Gud trenger fedre og mødre, ikke bare fysisk sett med alder, men nå tenker jeg spesielt på åndelig erfaring. Kjempeviktig. Elias var læremesteren i profetflokken. Nå hadde han blitt gammel, mett av dager, som det heter. Han hadde lagt bak seg et langt liv, en lang tjeneste i Guds nærhet. Han hadde sett og opplevd mye, og han var full av åndelig tyngde og erfaring. Og det er så viktig å holde seg nær til nettopp slike.
Hold deg nær til de som holder seg nær til Gud. For slik bygges du opp. Slik bygges du opp til å bli det ærens kar som Gud har kalt deg til. Når du kan maksimalt være med og fullføre den plan, den tjeneste, den oppgave som Gud har lagt ned i deg, for vi er alle sammen viktige. Og vi er alle viktige lemmer på Kristi legeme. Det står sågar at om ett lem lider, så lider de alle med. Ser du? Så det er så viktig at du finner din plass. Men la det være litt mer ved de eldre. Det står så fint i 1. Johannes. Ta med oss den. Jeg synes det er så bra. 1. Johannes, kapittel 2, vers 12. Jeg skriver til dere barn, fordi dere har fått syndene tilgitt for hans navns skyld. Jeg skriver til dere fedre, fordi dere kjenner ham som er fra begynnelsen. Legg merke til uttrykket, er fra begynnelsen. Jeg skriver til dere unge, fordi dere har seiret over den onde. Så gjentar han det en gang til. Han vil at dette skal sitte. Jeg har skrevet til dere barn, fordi dere kjenner Faderen. Et Guds barn, det å bli frelst, er å bli kjent med Gud. Komme til ham. Omvende seg fra sine synder, komme inn i faderhuset. Kjenne at det er en far som har omsorg for deg. Bli omsluttet av blodet og korset. Bli frigjort, forløst. Ikledd i reneste klær. Det er å kjenne Faderen, og slik er Faderen. Så står det om de unge. Jeg har skrevet til dere unge fordi dere er sterke. Guds ord blir i dere, og dere har seiret over den onde. Da har det kommet et stykke videre. Fra å være et barn har du tatt til deg Guds ord. Guds ord har blitt en del av deg. Og Guds ord bygger deg opp sånn at du vet hvilken vei du skal gå. Det kommer som et fundament inni deg som sier, dette er veien, vandre på den. Vik ikke alt til høyre, vik ikke alt til venstre. Hold hele tiden stø kurs. Og det er så viktig, fordi hver dag er et valg i ditt liv. Men så står det da i midten av vers 14, jeg har skrevet til dere fedre, fordi dere kjenner ham som er fra begynnelsen. Du vet, det er en ting å bli kjent med Gud og bli frelst, men å kjenne ham som er fra begynnelsen. Det taler om en sterkere, dypere gudskjennskap. Å kjenne ham som er fra begynnelsen. Da begynner du å kjenne Guds karakter, Guds dybder. Ikke sant? Det er ikke noe som en nyfrelst har kommet inn i ennå, selv om også en nyfrelst kjenner Faderen, som vi leste. Men å kjenne ham som er fra begynnelsen. Slike mennesker er så dyrebare i Guds menighet. For den vekkelsen som vi venter på her i Grimstad, du og jeg, så er disse menneskene kjempeviktige. Uten disse kommer vi aldri til å se denne vekkelsen. Og vi må holde oss nær til disse. Vi leser i 2. Mosebok 33, bare tar med oss det også, om Josva og Moses. 2. Mosebok 33, vers 8. Hver gang Moses gikk ut til teltet, reiste hele folket seg. De sto hver i døren til sitt telt og så etter Moses, til han var kommet inn i teltet. Men når Moses var kommet inn i teltet, da senket skystøtten seg og sto i døren til teltet, og han talte med Moses. Og hele folket så skystøtten stå i døren til teltet, og hele folket reiste seg og bøyde seg hver i døren til sitt telt. Og Herren talte til Moses ansikt til ansikt. Kan du tenke deg? Kan du tenke deg? Snakk om erfaring, snakk om å leve med Gud. Men sånn har ikke jeg det, sier du. Jo, men du lever i den nye pakt. Du eldre menneske som har erfaring med Gud, du lever i den gamle pakt. Dog ikke som Moses, men du har den hellige ånd i ditt indre. Det er på en annen måte. Det er en annen dimensjon. Men prinsippet er det samme. Og hva står det videre? Så ventet han tilbake til leiren, men hans tjener Josva, Nuns sønn, en ung mann, var alltid i teltet. Springer jeg litt til de unge, hopper litt til de. Hopper litt frem og tilbake, selv om jeg egentlig holder på med de eldre her. Det er så viktig å finne en som er en åndshøvding,
En som er som en far eller mor for deg. Som kan være med å gi fra sitt liv, fra sitt hjerte, fra sine erfaringer, fra sine opplevelser. For på den måten fostres du. Det var ikke interessant for Josva å være der i leiren hvor de klagde og bråka og diskuterte. Det som var interessant, det var der Moses ser. Han står der. Og så gikk han bort, og så luskikket han litt. Løftet litt på teltduken. Og kikket, og så så han det særlig. Og det tenker jeg. Så sier han, det vil jeg ha. Det strekker jeg meg ut etter. Det er fantastisk. Det er spennende. Men det de holder på med der nede i leiren, det bryr jeg meg ikke om. Men det der strekker jeg meg ut etter. Og du, som er et eldre menneske, kan få slike barn som Josva. Du kan få være som en Moses. Du kan få være som en Elias, som har profetdisipler, som har mennesker som Gud sender til deg, og at du kan være med å fostre dem. Men Gud vil det. Gud vil det. Nå har vi ikke tid til å gå videre inn i det, nå går vi litt videre. Vi ser også på profetenes disipler. Vi så at det var profetdisipler både i Betel, Jericho og ved Jordan. Profetdisipler, profetflokker. Det var mennesker som hadde bestemt seg for å følge Gud. Men likevel så var det noe med disse profetdisiplene som jeg vil angripe litt. La meg før jeg spissformulerer si at det finnes egentlig ikke et skriftbelegg for å si at ikke disse profetdisiplene levde sterkt med Gud. Det gjør egentlig ikke det. Men jeg har et poeng, og jeg må gå litt videre i teksten. For disse profetenes disipler, de levde jo, som dere ser, i et konstant åndelig sterkt miljø. For på alle tre stedene hvor Elisha kommer, så kommer de ut til ham, så sier de til ham, vet du at i dag vil din Herre ta deg bort? Nei, vet du at i dag vil din Herre ta Elias bort fra deg? Så de hadde profetisk innsikt. De visste det, at i dag er den dagen hvor det skjer et skifte i åndens verden. I dag er den dagen hvor den gamle profeten legger ned sitt. Og Gud kommer til å gå videre. Og hvem skal Gud sende? Hvem skal Gud bruke? De visste det. De hadde all informasjon. De visste at det var på gang, for de hadde en profetisk gave, alle av dem. De visste at Elias skulle dra fra denne jorden, og at Gud kom til å finne seg en arvtager. Så er det riktig at Gud ga Elias 3 oppgaver. Han skulle salve 2 konger, en konge for Syria, en konge for Israel, og så skulle han salve Elisha til profet etter seg. Det er riktig. Om det skal være veldig teologisk, så er det riktig. Men samtidig, kjære venn i kveld, så er det også sant at Gud bruker et hvert åpent hjerte. Så det er ikke sånn at Gud måtte ta Elisha, så måtte disse profetenes disipler bare beskue det hele på avstand. Gud kunne utpekt seg hvem som helst av dem. For det handler om hjerteforhold. Det har alltid gjort det gjennom Bibelen. Og det gjør det fortsatt. Det handler om hjerteforhold. Men som du ser, så ser du at det var en forskjell på Elisha og disse profetdisiplene. For de forstod at noe var på gang. De hadde all den kunnskap de trengte til å forstå sitt kall og handle ut ifra den situasjonen de befant seg i. Men i stedet for å stille seg til rådighet for Gud, så satt de på gjerdet og ble tilskuere. Men Gud, han ser etter vilje hjerter. Det er så viktig. Vilje hjerter. Han vil ikke at du bare skal sitte og betrakte det hele på betryggende avstand. Han vil at du skal stille deg der i fronten. Ikke, Herre, her er jeg, se meg. Men, Herre, her er jeg, send meg, dann meg, form meg, bruk meg. Amen. Det vil Gud. Og han ser etter viljehjerter. Vi må forstå at tro, det er handling. Du vet, de som sitter på gjerdet,
for å bruke det uttrykket, i menighetene, de vet som regel en hel del om hva som bør gjøres. Akkurat som disse profetdisiplene hadde profetisk innsikt. De har gjerne sett at for at menigheten skal gå fram, så bør vi gjøre sånn. Vi bør gjøre sånn, og vi bør gjøre sånn. Forkynnelsen bør være sånn. Vi bør bruke de talerne der. Vi bør synge sånne sanger. Vi bør be slike bønner. Vi bør gjøre sånn, og vi bør gjøre sånn. Og veldig fort så utvikler dette her seg, for det er jo flere som har sånne menigheter, ikke sant? Og da kan det være greit å komme sammen og snakke litt sammen. Og etter hvert så blir snakk til mer snakk, og enda mer snakk. Og det blir en sirkel av snakk. Men hvor er handlingen? Du vet, om vi hadde intervjuet en av disse profetenes disipler med den teknologien vi har i dag, Mr. Profetdisippel, kan du gi oss et vitnesbyrd? Så vil han gjerne ha sagt, ja, jeg var med Elias på Karmelfjellet. Jeg så hvordan det falt ild fra himmelen, og hele Israels folk omvendte seg, falt på sitt ansikt og ropte, Herren er Gud! Herren, han er Gud! Jeg hadde sett med, og ja, jeg var med og så Elias. Han gjorde masse tegn og under. Og sånn kunne han holdt på. Det trengtes bare ett eneste spørsmål for å avsløre det hele. Hva var din medvirkning? Hva gjorde du på landet, på nasjonen Israel? Hva var din innvirkning? Eller stod du bare som en tilskuer? Ser du? Jeg har ikke kommet for å tale fordømmelse her i kveld, for jeg gleder meg veldig til den tredje personen, og nå må jeg skynde meg, for vi har litt begrenset tid. Men dette er likevel viktig. Profetdisiplene får ikke se vekkelse. Det er de som sår, som høster. Du må så noe. Disse her bare betraktet. Det holder ikke. Men da løper vi videre til den herlige biten, Elisha. Elisha var ung. Uerfaren var han. Men han var svært ivrig etter å tjene Gud. Derfor holdt han seg alltid sammen med Elias. En hemmelighet er det her. Å holde seg sammen med de som holder seg nær til Gud. Som vi så også på Josfa, som holdt seg sammen med Moses. Timoteus, som var en disippel av Paulus, og så videre, og så videre. Vi finner det gjennom hele Bibelen. Dette er et prinsipp. Hold deg nær til de som holder deg nær til Gud. Sånn blir du formet. Og nå har jeg et budskap spesielt til deg som er ung. Finn noen som lever sterkt med Gud. Koble deg på den personen. Slipp aldri taket. En av grunnene til at vi har en så fantastisk fin pastor som sitter her, Torbjørn, er at han har et veldig fint vennskap med en eldre mann som vi har hørt her i Oskar, som heter Olmar Byberg. En fantastisk forkynner. Torbjørn har skjønt det. Det er dette her det handler om. Fordi at den salvelsen, den pionerånden de hadde før, den må jo gå videre. Den ånden som TV Barak hadde, for å si det sånn, eller Levi Petrus, pinseånden, den skal ikke slukkne, den må gå videre fra generasjon til generasjon. Det er en måte det skjer på. Det er at det er noen unge som griper tak i det de eldre hadde, før det videre. Elisha ble faktisk kalt for han som vasker profetenes føtter, har jeg lest. Han var veldig tjenestevillig. Han holdt seg nær til den gamle profeten, fordi han hadde nød for folket. Han så all nød og elendighet i Israel. Han så frafallet. Mitt folk faller fra Gud. Han så synd. Han så avgudsdyrkelsen. Du vet, denne kong Akab var jo den ondeste, og førte jo inn veldig mye avgudsdyrkelse. Nå døde jo han da når Elisha kom, men i kjølvannet av dette så kom det jo veldig mye avgudsdyrkelse, både månedyrkelse og veldig mye rart. Hor, utskeielser, til og med menneskeoffring drev de med. Og det var også fattigdom og nød i folket. Men så Elisha noe. Han så at det var bare én ting som kunne berge dette folket. Det var forkomne som får uten hyrde, som Jesus snakker om.
Men så ser han den gamle profeten. Så ser han den ånd som hviler over den gamle profeten. Så kjenner han bare at han må jeg bødet bare gå ned for Gud. Gi meg den ånden som hviler over den gamle mannen. Jeg må ha den. Hvorfor? For sin egen egoismes skyld? Nei. For at folk skulle se ham? Nei. Fordi han hadde hjertenød for folket. En dypgripende nød for folket. Kjære bror og søster her i kveld. Har du en nød for din familie? Har du en nød for dine venner? Har du en nød for dine arbeidskolleger? Har du en nød for dine venner på skolen? Har du en nød for Grimstad? Har du en nød for Norge? Det hele koker ned til dette. Og det handler ikke om det er predikanter her oppe, eller om det er du som sitter der nede, eller om det er andre, eller om det er andre menigheter. Det handler om deg og Gud. Og disse menneskene der ute, elsker du dem? Vil du gi ditt hjerte til dem? Derfor bestemte han seg for, ikke bare vil jeg ha den samme ånden, men jeg vil ha den i dobbelt mål. I dobbelt mål vil jeg ha den. Elisha hadde et hjerte som banket for mennesker, ikke bare for seg selv. Han hadde det rette motiv. Derfor fikk han salvelsen i dobbelt mål. Han gjorde faktisk eksakt dobbelt så mange kjente under som det Elias gjorde. Bare så det er sagt hvis du leser. Dermed ble Elisha Guds redskap i sin generasjon. Mottok stafettpinnen fra tidligere generasjoner og holdt ut i løpet. Og da avslutter vi i 2. Timoteus 4. 2. Timoteus 4 sier at jeg og du også har et løp å løpe, kjære bror og søster. Det er så viktig at vi løper dette løpet. Fullfører. Timoteus 4, vers 7. Jeg har stridd den gode strid, fyllet løpet, bevart troen. Så ligger nå rettferdighetens krans rede for meg. Den som Herren, den rettferdige dommer, skal gi meg på den dag. Ja, ikke bare meg, men alle som har elsket hans komme. Tenk på det. Det er verdt det, skjønner du. Om det koster litt, om det blir litt smerte, om de håner deg for ditt vitnesbyrds skyld, om det koster blod, svette og tårer, skulle jeg til å si, så er det en pris, en uforgjengelig krans som venter på deg. Tenk på det. Det er fantastisk, vet du. Jeg vet ikke om du husker når vi hadde alle disse skøyteløperne som var så fantastiske, Koss og disse. Om du kom i mål og fikk en sånn kjempekrans, vet du, rundt halsen. Det er ingenting. Det er jo en krans som visner. Men jeg og du skal få en uforgjengelig krans som ikke visner. Men betingelsen er at vi holder ut. Stride den gode strid, fullende løpet, bevare troen. Og da må vi være sånn som Elisha. Eller for deg som er en eldre, tungvekter åndelig sett, å være som Elias. Så ligger da rettferdighetens krans rede for deg. Den som Herren, den rettferdige dommer, skal gi deg på den dag. Og ikke bare deg, ikke bare meg, men alle som har elsket hans komme. Amen. Gud velsigne deg.